President, som tidligere informert til Stortinget, har politidirektoratet før representantforslaget ble fremmet, startet arbeidet med digitalisering av våpensøknader. Som representantene har vist til, har POD utarbeidet en konseptutredning om politiets våpensøknader. POD har lagt til grunn at det er gevinster å hente både for søkerne og politiet ved å digitalisere, samt at digitaliseringen bør skje gradvis. Første trinn bør etter direktoratets vurdering være digitalisering av søknader om jaktvåpen. POD samarbeider derfor nå med Brønnøysundregistrene med sikte på å kunne tilby en digital våpensøknad for jaktvåpen før 1. september i år. Neste fase i samarbeidet vil være å planlegge utviklingen av et nytt nasjonalt våpenregister og en digitalisert forvaltningsløsning, og vurderer om Brønnøysundregistrene kan drifte IKT-systemet på oppdrag fra politiet. Min vurdering er at det arbeides godt med denne saken i POD. De har en stor prosjektportefølje med mange prosjekter som er viktige for å nå ulike politiske mål og vedtak, herunder oppfølging av IKT-sikkerhet som følge av kritikk fra Riksrevisjonen. Det arbeidet pågår kontinuerlig nå i POD. I innstillingen viser flertallet til Stortingets behandling av politimeldingens vedtak nummer 681 om å opprette et nasjonalt våpenregister som legges til Brønnøysundregistrene og til Nordland politidistrikt med forvaltning i Mosjøen. I flertallets innstilling til vedtak bes regjeringen om å legge frem forslag om digitalisering av søknad om tillatelse for samt lagerføring og innførsel av våpen, herunder en konkret fremdriftsplan for prosjektet senest i revidert nasjonalbudsjett for 2021. Som grunnlag for vedtakene vises det til konseptutredningen til POD. Utredningen utgjør kun en del av det pågående arbeidet med utviklingen av digitale løsninger for våpenforvaltningen. Saken er derfor ikke ferdig utredet. En digitalisering vil trolig medføre besparelser i antall årsverk i politiets våpenforvaltning. Men våpenforvaltningen for øvrig bør skje lokalt i hvert enkelt politidistrikt. Det vil være sentraliserende og uhensiktsmessig å flytte denne delen av forvaltningen til bare ett sted i landet, bort fra lokale distrikt. Det er derfor for tidlig å konkludere med hvor mange årsverk som blir berørt av opposisjonens vedtak om å opprette et nasjonalt register i Mosjøen. Men jeg kan betrygge opposisjonen på at våpensøknadene etter planen altså skal være digitalisert til høstjakten starter i september. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Jenny Klinge. Klinge. President, Høyre har jo talet om data og digitalisering i snart 8 år, og har en egen digitaliseringsminister i tillegg. Men jeg hører at regjeringen sier at de har gode intensjoner og er i gang, men så vidt jeg har forstått så er det jaktvåpen det er snakk om som er første steget. Denne data, eller digitaliseringen av våpensøkene, at øvrige våpen, og det er jo mange, mange våpen det snakker om, ikke er medregnet i det som den skal starte opp. Men når statsråden sier at det her skal bli til høstjakta, forstår jeg rett at da er det bare snakk om jaktvåpen og ikke andre typer våpen? Statsråden Mæland. President, jeg håper virkelig representanten har hørt om digitalisering siden det har skjedd historiske investeringer i offentlig sektor når det gjelder digitalisering gjennom de siste årene. Og det er helt riktig, når det gjelder, vi tar jo ting i rekkefølge, så når det gjelder våpensøknader, så skal det altså være digitalisert til høstjakten begynner i september. Klinge. President, ja, men det kan hende jeg mest forstått, men jeg synes det sto en plass at det er jaktvåpen. Det startet med, og så kommer andre våpentyper til det senere, så jeg bare lurer på om er det alle våpentyper som nå blir mulig å digitalisere fra høstjakta, eller er det bare rett og slett jaktvåpen? Og i så fall, hvis det er jaktvåpen det begynner med, hvor lang tid mener statsråden vil ta å få mulighet for digital våpensøknad for alle våpentyper? Statsråden Mæland. President, det er riktig at det er jaktvåpen vi begynner med til høstjakten, og så tar vi ting i rekkefølge. Det er sånn at vårt politi har den største porteføljen sammenlignet med veldig mange andre lands politi. Det betyr også en stor IKT-portefølje. Og derfor så må vi rett og slett ta ting i rekkefølge, men dette er et prioritert område. Jeg mener det blir veldig bra, først og fremst for brukerne, at vi får dette på plass. Og derfor skal man jobbe så fort man kan. Jeg kan ikke gi noe eksakt tid, men dette er et arbeid som pågår as we speak. Klinge.
President, det siste spørsmålet mitt går på det her med den saksbehandlingstida som i distrikta, for det jo ekstremt store forskjeller. Fra 3-4 vekker opp til et hardt år. Hva det statsråden mener årsaken til dette her, og hva vil hun gjøre for å bedre dette her, sånn at forholdet blir bra i alle distrikt? Statsråd Mæland. Prioritering. Svaret på det siste er jo at en digitalisering vil medføre en mye bedre, likere og enklere behandling. Først og fremst for de som søker. Men dette handler jo om ulike prioriteringer i de ulike distrikt. Vi har sagt hva som er de viktigste prioriteringene. Og det er å bekjempe alvorlig kriminalitet, forebygge alvorlig kriminalitet. Så her handler det rett og slett om prioritering av arbeidsoppgaver og fordeling som skjer internt i distriktene.